her alene. Livet hennes er helt vanlig. Altså, frem til hun møter... Jeg heter Vin. Jep, en snakkende superbil. Dette er sprøtt. Vi hører sammen. Vi kan gjøre tonnevis av morsomme greier. Dere krangler som hundre og søster. Gjør vi ikke. Nå akselererer livet hennes fra null moro. Sett veldig på. Til et fartsfylt eventyr. Du må stoppe. Jeg må spy. Bli med på turen i den helt nye serien Raske Lane. Starter 26. april på Disney Channel. Hvor fett var ikke det? Få mer moro og flere eventyr på Disney Channel.